Hallo, riktig god morgen. Akkurat stått opp nå. Stå opp tidlig. Lekser i dag, klokka 12. Trener med PT. Og det skal bli moro. Prøve å få litt klipp og ja, vise litt hva jeg driver med på leksida. Ja, litt sånn, ja. Vise litt og sånne ting. Så prøve på det. Prøve å få gjort noe annet på vloggen. Så får vi se hva som skjer. I dag, er det fint i dag? Greit den her, t-skjorte, kortbukse, kors, ikke kors, ellers, slapp av mens, se på TV, utstyret er klart, spise litt mat, frokost er viktig, ja, ellers kjenner jeg, så er det trening i dag, og ja, hva mer? Det er ikke noe mer. Bare slappe av, ja, ny til ferien. Trener ganske bra nå, så da jeg bare fortsetter med det. Ellers enn det, så ønsker jeg deg en fin dag videre, så snakkes vi på dagen. Ja, bare følg med videre, ok? Så snakkes vi. Ok? Snakkes. Bra, 6 til. Rolig. Bra, ut til siden. Hold igjen. What?
Yes, da har jeg kommet hjem fra Reisja. Og i hvert fall føyka litt liten tur. Tatt, kjørt litt trappetrinn, så jeg godt sliten, for å si det sånn. Altså, grunnen til jeg trener, det bare fordi at da får jeg bedre selvtillit og godt humør. Altså, det med å se bra ut, og det kommer jo etter tid, så noen ting. Det eneste jeg, jeg har sagt til før, og jeg sier det igjen, altså, trening hjelper mye med humør og selvtillit, og ja, får bra selvtillit ut av treningen. Det eneste jeg sliter er jo bare kosthold, så storebror hjelper meg nå med å lage den, så vi får se hvordan det går. Nå har jeg jo sommerferie, og jeg er hjemme hele ferien, så det ser bra ut, så treningen, jeg håper det likte faktisk det jeg viste på trening. Det jo med Peter, shoutout til Mats, jeg har en til som heter Johannes, og shoutout til han, beste treneren jeg har hatt på styrketrening, så de har lært meg mye, og jeg lærer mye fra dem å høre på og kjøre på. Jeg har ikke kastet opp enda etter nøkt, så det er jo en bonus, men jeg håper dere likte treningsvloggen i dag. Så ja, jeg håper dere likte treningsvloggen i dag, og resten av dagen, det kommer til å si litt mer om. Jeg skal bare skifte og gå i dusjen, så vent 10-15 sekunder, 15 sek, ok? Ok. Så vet du, nå er jeg tilbake igjen. Skiftet til jeg er klær. Hva er det jeg avsluttet? Jo, resten av dagen i dag. Det er ikke så mye som skal skje. Slapp av. Nyte finværet. Se på TV. Slapp her og spise litt. Se på yndlingsserien min for nå. Suits. Fantastisk fin serie. Anbefaler den veldig. Så jeg bare slapp av i sofaen. Chillen. Ja, så er det bare å slappe av egentlig, stort sett. Så, ja. Jo, skal på fotballkamp senere i kveld. 0-3, shoutout til 0-3. Det er jo hvem det er. Så, veldig bra gjeng. Spiller fint fotball. Veldig bra gjeng. Og ja. Ellers, ja, hvorfor jeg gjør vlogg? Det er fordi jeg har noe å gjøre i sommer. Så rett og slett er det. Det er ikke så mye å gjøre i løpet av sommeren. Bortsett fra å trene, være aktiv, passe på å ikke komme inn i dvalemodus eller sove hele dagen. Det er bare tull, så det viktigste er å være på, være aktiv og være ute i sola. Ha fint vær. Jeg skal ikke reise nå i sommer, så da blir det sånn sett å være på Reisja. Jeg håper dere likte vloggen i dag. På treningsreisja, jeg har sagt det igjen, så jeg har trenet der nå i 5-6 år. Trives veldig godt. Fin gjeng, flotte folk som jobber der. Og ja, veldig fin gjeng. Veldig fin, flott gjeng. Og jeg føler meg veldig trygg der borte og trives veldig godt. Så kjære til Reisja også. Kjære til Mats, Johannes. Ja, og kjære til Asker fotball. Det er det jeg skal gjøre. Og hele Asker. Asker, så ja. Nå er det nok fra meg. Jeg håper jeg liker vloggen. Gjerne lik, gjerne del. Med venner deres og alle sammen. Så det setter jeg veldig stor pris på. Gjerne lik. Gjerne følg meg på Instagram. Folkenytt igjen. Gjerne følg meg på Snapchat. Folkenytt. Folke-9-1. Det kommer en link under. Så ja. Jeg håper det er bra. Jeg håper det er fint vær. Det er strålende fint vær. Så ikke vær inne. Vær ute og ha det bra. Vær aktiv og ja. Stå på. Ellers. Snakkes. Ha det bra.